Yo, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Nordavind. Og i dag så skal vi ta og spille Would You Rather. Et spill som du har to valgmuligheter. Vi skal velge ett av dem, og vi bare tar og kjører på. Ok, selvfølgelig så er jo spillet på engelsk, så jeg skal prøve på mitt beste på å oversette det her til norsk tekst da. Så, would you rather instantly learn the piano perfectly, eller instantly learn the guitar perfectly? Den spør om jeg vil lære piano perfekt. Med en eneste gang lære piano perfekt, eller med en gang lære gitaren perfekt. Og jeg synes at gitaren er et utrolig fint instrument, så derfor skal jeg ta og gå for gitar, så skal jeg se hvor mange som er enige med meg. 61% er enige med meg som ville ha tatt gitaren og lært den med en gang perfekt. Supert. Ok, så du har fem hele minutter på å leve for, og vil jeg da ha gjort alt jeg kunne ha gjort i den 5 minutteren, eller ville jeg ha ringt familien min? Og hvis jeg har hatt 5 minutter på å lede på, så ville jeg nok ha ringt til familien min. Det ville jeg gjort. Og det er faktisk 55% som er enige med meg. Ok, så ville du ha vært en rik, men en dum fotballspiller, eller ville du vært en smart, men en ganske så fattig forsker? Hvis jeg tenker meg om, så ville jeg, siden jeg... Jeg anser meg selv som en ikke en så veldig smart person, så... Men å være et ganske smart person som har vært veldig fattig, men som har funnet opp store ting, så kan det jo være at du kan bli rik på det. Men å være god i en sport, og vært rik, og du synes det er artig, så har du mest sannsynlig vært ganske glad og lykkelig av det. Og jeg er sånn i livet at jeg spiller ganske mye på det som gjør meg lykkelig, det gjør meg glad. Og da gir jeg en tommel opp. Så jeg tror kanskje jeg ville vært en rik, men en dum fotballspiller. Og det er faktisk 50-50 jo. Det er ganske imponerende altså, Ok, sånn her synes jeg egentlig var ganske artig. For den her er det, den spør om ville jeg heller ha blitt jakta på av folk, at folk kommer etter meg og jakter på meg. Eller ville at jeg skulle ha jakta etter andre folk i stedet for. Det er jo egentlig ganske vanskelig å svare på om jeg ville ha fått folk etter meg, eller om jeg ville ha jakta selv etter folk. Jeg vet jo ikke, selvfølgelig, de sier jo ingenting om det er noe død eller noe sånt i det bildet her. Kanskje jeg jakta på folk, eller folk døtte på meg for å ta et bilde, eller jeg vet egentlig ikke. Men hvis jeg sier det i den sammenhengen her da, for eksempel, hvis jeg har vært en kjendis, at hvis jeg hadde vært en kjendis, så ville jeg heller ha jakta på de kjendisene, for jeg synes det er veldig artig å ta bilder og sånn. Men det hadde selvfølgelig vært veldig artig å bli jakta på, men det kunne vært slitsomt. Så jeg vet egentlig ikke. Kanskje jeg kunne ha jakta på folk? Jeg aner ikke, dette er et super spørsmål, men kanskje å gå etter folk. 84%, ja, 84% som er enig med meg. Det er litt sykt. Nesten 1 million personer er enig med meg. Det er sykt. Det er helt sykt. Ok, så for hele livet ditt vil at du bare har blitt tatt bilder av, eller bare blitt filmet. Og det her synes jeg egentlig er et ganske artig spørsmål, for jeg vet jo godt hva du blir tatt bilder av, vet godt hva du blir filmet, og omvendt. Men altså, når du kommer til her og filmer, så kan du jo pause filmene, og da blir du på en måte et fotograf, kan du vel si. Du kan jo pause filmene og gjøre det om til bilder, men det kan du også selvfølgelig med fotografer, hvis du tar et bilde i, jeg vet ikke, sekunder kanskje, så kan du lage en spillefilm, jeg aner ikke, I don't know. Men jeg ville kanskje bare blitt fotografert. Og det er det fan de 3 stykker som jeg nærmer meg. Ok, det er ganske interessant. Ok, så hvis jeg nå har tenkt briller her nå, det er sikkert veldig mange av dere som bruker briller, men hvis jeg har tenkt briller, vil jeg ha hatt briller til å kunne se langt vekk, eller ganske så nært. Og siden jeg sitter veldig på dataen, så tror jeg nok jeg trenger briller til å se ganske nært. Skal vi se hvor mange som mener med meg? Det er faktisk 30% da, som bare vil ha sett nært. Ja, det er sikkert ikke så veldig mange som mener på YouTube også. Sikkert den 30%-en her er dem som sitter mest foran PC-en, det er jeg sikker på. Ok, nå synes jeg, vet du, nå begynner vi å bevege oss inn på et sånt tema hvor det begynner å bli enda spennende. For nå spør jeg meg her om jeg ønsker å fly sånn som Superman, eller å dra sånn som Spider-Man, sånn som han hopper. Og ta salto av masse ting og skyte spinner og hele pakka. Og det synes jeg faktisk er ganske et veldig enkelt alternativ å svare på. Jeg synes det å dra som Spiderman har vært kjempeartig. Det er faktisk 68% som ville heller tatt
Superman i stedet for. Men har ikke vært så mye mer kulere i stedet for enkelt bare å hoppe opp og bare flytte vekk? Har ikke vært så mye mer kulere å kunne ha klatret på vegger og hoppet til nye vegger og masse sånne skjøtte spindelvev og kunne ha trekt deg til dit og hele pakkene? Det er jo som, nesten som en Tarzan liksom. Det ville jeg hatt mye mer gjort i stedet for bare sånn kjedelig og bare sånn og så har du fløget langt opp og langt vekk. Nei, det var kjedelig. Du må ha litt spenning, ikke sant? Du må ha litt lidenskap for det der. Ok, så selvfølgelig så er det ganske masse artige spørsmål, eller jeg vet ikke om jeg kan kalle det spørsmål egentlig, eller? Ja, hvis jeg hadde fått dette spørsmålet, at de spør om jeg ville heller hatt en ekte sånn lightsaber, sånn lysverd. Nei, hva heter det? Det som i Star Wars har sånn lightsaber. Hva heter det egentlig? Jeg husker egentlig ikke hva dette er på norsk. Lyskølle? Nei, da, sørene. Eller ville jeg da ha redda en tilfeldig unge fra sult? Og dette, det er så mange unger her i verden som hjelper å sulte igjen. Det er overhovedet ikke bra. En er jo selvfølgelig nok, men hva skal jeg med en lightsaber? Hva skal jeg med det? Så den tror jeg nok jeg ville heller ha redda en afrikansk unge fra det der. Faktisk flere folk som ville ha hatt en lightsaber. Jeg vet ikke hvorfor de ønsker det, hva de skal bruke den til. Åpne en... Nei, jeg aner ikke hvorfor folk skal ha det egentlig. De sikkert de som har stemt på det, vil jeg sikkert mordere. Jeg vet ikke, I don't know. Og mer artig her også, så vil jeg ha spurt om, vil jeg ha hatt ingen tunge, eller ingen tenner? Og hvis jeg ikke hadde hatt tunge, så hadde jeg klart å snakke. Har jeg ikke hatt tenner, så hadde jeg vært sånn, vært sånn ganske sånn messed up. Men jeg kan jo faktisk tenke meg, men jeg kan jo ta og sette en gebiss ned for, så vil jeg heller ha ingen tenner og sette en gebiss. Ja, det er faktisk en del som er det med meg også, så det er superb. Så ville jeg ha da vært hacket etter spillet Terraria, eller vært hacket i Minecraft. Nå er det sånn at jeg har prøvd begge spillene, og jeg synes det er liksom, det her er et sånn soleklart spørsmål. Det er et utrolig bra spørsmål å stille meg også, for at jeg vet at det her kommer til å bli Minecraft uansett. For jeg er ikke noen stor fan av 2D-spill. Selvfølgelig, jeg har spilt mye 2D-spill i løpet av livet mitt og i løpet av oppveksten, men Minecraft, FPS-spill, litt sånn free roaming og sånn, det synes jeg er så utrolig artig. En 2D-spill. Så ville jeg ha sett på dramaserier for resten av livet mitt, eller sett på komedieserier for resten av livet mitt. Og jeg elsker en god latter, jeg elsker komediefilmer, også sånne små sketsjer av komedier, så derfor vil jeg garantert ta den, og det er faktisk 86 stykker, det er nesten, herregud, nesten 90% av dem her som ville ha sett bare komedier resten av livet. Det er litt sykt. Eller så kan vi jo ta det videre, eller han spør om jeg ville ha en ekstremt fin bil, eller ha et personhelikopter. Og helikopter, det er ganske fett det også, men jeg vil ha en superfin bil. Jeg elsker biler, jeg elsker fartspenning. Og hva skal du med helikopter også? Du kan jo ikke lande hvor du vil. Jeg kan jo ikke parkere eller hvor jeg vil lære, men det er mye mer mulighet at du kan gjøre med en bil enn en helikopter. Det er jo selvfølgelig det. Skjønner ikke hvorfor det er 49% som vil ha et eget helikopter. Men det er noe så, jeg vil ha en dritfin bil i alle fall. Så vi kan jo bevege oss over til drikke, for eksempel. Når vi spør om jeg ville heller ha en Pepsi eller en Cola. Og nå har det sånn at jeg drikker veldig sjeldent brus, så det er liksom... Ikke, det er ikke vanskelig å spørre meg, men Cola er faktisk en drikke jeg nesten aldri har drukket før. Eller aldri. Jeg har drukket det veldig, veldig sjeldent. Altså, hvis du kan summere på hvor mye cola jeg drikker i løpet av år, så er det nesten nada i forhold på hvor mye vann jeg drikker. Forresten, jeg var på butikken også, jeg kjøpte meg noe utrolig deilig, jeg kan ta vise dere. Det kan godt være at dere synes at jeg er en utrolig rar person, men jeg velger selvfølgelig mye mer vann i stedet for brus. Dette er faktisk Faris, Bris, Mango og Papaya. Den er seriøst, den er supergod også. Og så har jeg selvfølgelig også en flaske her. Dette er 2,2 liter. Den kan romme 2,2 liter vann, eller en drikkedønske. Jeg har selvfølgelig vann når jeg sitter her og spiller. Jeg har også en drikkevaske her også. Den bruker jeg på trening. Jeg bruker også den her på trening også når jeg går på dem, eller drar på dem lange økta mine, som varer noen timer. Ja, og så har jeg også den her lille en som rommer 1 liter. Så det er 2,2 liter vann og 1 liter. Så det er forskjell på meg altså. Men dere tar sikkert poenget, jeg drikker utrolig mye vann. Ikke brus, men jeg vil ha garantert ha drukket Pepsi. For Pepsi Max er en drikke som jeg har drakk veldig mye før. Og det er 35 stykker som vil ha den Pepsi i stedet for cola. Drikker du for mye cola, så garanterer jeg at du kan få diabetes. Så det er noe sånn. Så han spør meg her om jeg ville ha vist noen ting om alt.
eller visst alt om bare noen små ting. Og det her høres egentlig mer ut som på en måte sånn fotografisk hukommelse, men det er jo ikke det. Men nei, i alle fall, jeg ville ha visst litt rande om alt. Det har vært veldig best for min del. Ok, så vi tar det siste spørsmålet, hvor jeg spør om jeg ville ha kun vært mulig at jeg har begynt å le av blondine vitser, eller ikke kunne ha forstått sarkasme. Og, altså, jeg har hørt veldig mange blondine vitser, så jeg tror nok jeg ville ta den her i stedet for, jeg hadde 66% som enig, jeg er ganske enig, og det er så absolutt. Men i alle fall, hvis du likte videoen av Would You Rather, så var det veldig kult om du kunne klikke en tommel opp, ta gjerne og kommentere, ta gjerne og abonner, ta deg fremme på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Linka finnes selvfølgelig i beskrivelsen, så får du ha en riktig fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha bra!